vil også ønske velkommen fylkesmann Jørn Krog, som jo en av vertene her, til å både ønske velkommen, men også si litt om hva utfordringene I folkehelsearbeidet, sett fra Sør-Trøndelag. Vær så god. Tusen takk. Godt folk, kjære alle sammen. Sett herifra, så dere altså virkelig en imponerende forsamling, det må jeg si. Og det jo en stor glede for meg å kunne få lov til å ønske dere velkommen til Trondheim og til Sør-Trøndelag. Jeg håper og tror med stor sikkerhet at dere vil få utbytterike, faglige dager her. Men jeg håper også at dere får sett såpass mye av byen at dere kanskje får, særlig dere som da kommer fra andre land, får litt lyst til å komme tilbake og være turist ved en annen anledning. Og så må jeg jo få lov til å si tusen takk da, for at jeg har fått denne anledningen til å dele noen tanker om utfordringer I folkehelsearbeidet, sett med regionale øyne og basert på regionale erfaringer. Folkehelse jo et kjempestort tema. Jeg tenker jo at det aller meste av det vi gjør og holder på med I det daglige har betydning for folkehelsa. Og så opplever jeg at bevisstheten om at det faktisk slik har blitt veldig mye større de siste årene. Og det har bidratt til å utvide perspektivet og styrke opptattheten av og drøfte konsekvenser for folkehelsa I mange flere sakstyper enn for noen år siden. Og det bra, det framgang. Og hvis jeg nå noe forenklet sier at folkehelse det summen av alle individers helse, så blir det jo tydelig for meg at den enkelte borgers innsats for å ta vare på egen helse det aller viktigste bidraget I folkehelsearbeidet. Og da jo hovedspørsmålet veldig enkelt. Hva gjør samfunnet for at den enkelte innbygger skal bli satt best mulig I stand til å forvalte sin egen helse? Og det sannelig ikke lite. Det begynner på helsestasjonen der gravide mødre får masse råd og veiledning. Det fortsetter med planmessig aktivitet og holdningsskapende arbeid I barnehage, I grunnskole og videre gjennom utdanningsløpet. Gode arbeidsgivere har et bevisst forhold til hvordan hverdagen kan legges til rette for medarbeiderne sine, slik at de opplever trivsel, meningsfulle dager og godt miljø. Slikt blir man frisk av. Og endelig, når man blir gammel nok, så møter man et omsorgstilbud som I stadig større grad tenker på å holde folk frisk og ikke behandle dem for sykdom. Og så det slik at vi som individer beveger oss rundt I det samfunnet som vi en del av. Og hvordan ivaretas vi der I et folkehelseperspektiv? Flinke kommuner har stort fokus på hvordan areal- og reguleringsplaner må utformes for at barn skal sikres trygge leveområder og lekeområder, at ungdom skal ha plass til utfoldelse og fysisk aktivitet, at alle aldersgrupper kan beskyttes mot støy, at det skal sikres tilstrekkelig grønt areal, og at det skal være mulig å lage grønne traseer som leder ut I skog og mark, eller der en kan gå eller sykle uten å møte biler, støv og støy. Med andre ord, det legges til rette for at vi skal kunne ta vare på oss selv på en god måte. Veivesenet bygger stadig tryggere veier. Risiko- og sårbarhetsanalyser som verktøy brukes mye mer enn før for å bidra til at vi ikke bygger på utsatte områder, at sjansen for ulykker blir redusert, og så videre, og så videre. Så oppsummert, folkehelsearbeidet det handler om forebygging, tilrettelegging, holdningsskapende virksomhet og god samfunnsplanlegging, I hvert fall det. Det viktig å legge til at det også handler om kunnskapsutvikling. Det å lære å forstå mer om hva som kloke valg på alle de her og andre relevante områder som har betydning for utvikling av folkehelsen. Så forskning derfor viktig for å skape grunnlag for nye framganger I det her arbeidet. Det jeg har sagt så langt sikkert selvfølgeligheter for dere som sitter I salen. Jeg håper vel egentlig det. Jeg har brukt litt tid på det allikevel fordi at det også illustrerer den mer komplekse delen av det her arbeidet. Nemlig alle aktørene. Det ufattelig mange offentlige og private aktører som har aksjer I arbeidet med å fremme folkehelsa. Så kjenner vi jo alle, I hvert fall I Norge, ordtaket om at jo flere kokker, jo mer søl. Og dette handler ikke nødvendigvis bare om vanskeligheter med å koordinere og systematisere arbeidet. Det faktisk mye vanskeligere enn som så. Jeg vil påstå at jeg gjennom mitt liv og mitt virke mer enn en gang
også har opplevd hvordan faglige, politiske, næringsmessige eller andre forhold påvirker dette arbeidet. Og det kommer til uttrykk på nasjonalt nivå, hvor det slett ikke enkelt bestandig å skaffe seg den autoriteten man trenger som rådgivende og veiledende myndighet. Og det samme reflekteres også på regionalt og lokalt nivå. Hva viktigst? En time ekstra matematikk eller en time ekstra gym? Hva totalregnskapet for en slik avveining? Det I det hele tatt gjort? Hva riktige kostholdsråd? Og hvordan får man det implementert I barnehager og skoler? Jeg tror jeg vet noe om det, og veldig forundret over hvor sakte det går å ta kunnskap og erkjennelse inn I overordnet politikk. Kanskje kan man si at det har bedret seg veldig de siste 4-5 årene, men I hvert fall her I landet, men veien fram har åpenbart ikke vært enkel. Regionalt har vi mange aktører. Fylkeskommunen har ansvaret for gjennomføring av nasjonal politikk. Fylkesmannen en bidragsyter og medspiller. Vi kan også ta egen initiativ, noe som vi ofte gjør hos oss. Vi også sentrale fordi at vi går gjennom alle kommunale areal- og reguleringsplaner og påser at de I tilstrekkelig grad ivaretar hensynet til folkehelse. Andre statsetater driver virksomhet med større og mindre betydning for folkehelsa, som veivesen, jernbaneverk, vassdrags- og energiverket, toll, politi og så videre. Og så det alle kommunene med hele sitt samfunnsansvar. Det imidlertid forvalt av en hel del ulike sektorer innenfor hver kommune, og kommunene I ulike grad dyktige til å koordinere arbeidet I disse sektorene med folkehelseperspektivet som utgangspunkt. Men de blir flinkere og flinkere, I takt med økt bevissthet om sammenheng og konsekvens. Og endelig så har vi da en rekke frivillige private organisasjoner som bidrar I arbeidet på forskjellig vis. Så et sentralt spørsmål derfor, Hvordan greier vi å samordne og organisere alt dette arbeidet, slik at resultatet blir best mulig, målt med våre folkehelseindikatorer? Ser vi oss rundt I verden, så fremstår Sør-Trøndelag som et ganske lite og ganske så idyllisk fylke. Vi domineres av en stor by, Trondheim. Her bor mer enn 60% av våre innbyggere. Her fremragende FoU-institusjoner, blant annet et eget senter for helsefremmende forskning, En stor by og et slikt senter gir regional drakraft og regionalt potensiale hvis avstanden mellom byen og de andre kommunene blir liten nok. Og på sentrale områder I folkehelsearbeidet så vil jeg si at den det. Byen blir en god utviklingsmotor for regionen, og I denne her byen så jobbes det godt. Det vil dere forhåpentligvis få et godt bilde av I løpet av konferansen. Hos Fylkesmannen har vi et særlig fokus på å kunne bidra til og legge til rette for at vi får god spredningseffekt om ny kunnskap, god læringsoverføring mellom kommuner og mellom de her og andre ulike aktører. Vi bruker kurs og seminar, vi bruker direkte møter med kommuner, og vi følger godt med på areal- og samfunnsplanlegging. Da jeg kom hit for snart 3 år siden og ble introdusert de her siden med embetet sitt oppdrag, så fikk jeg en impuls som sa Hvorfor kan ikke vi ha som ambisjon at Sør-Trøndelag skal være Norges sunneste fylke? Den impulsen fikk full støtte internt, og miljøvernsjefen min fikk på plass et tillegg. Vi bør være det reneste også, for her det en sammenheng. Så etablerte vi et lite prosjekt med overskriften Sør-Trøndelag, Norges sunneste og reneste fylke. Og så skal vi jo innrømme at det slett ikke har vært lett å gi dette et konkret operasjonaliserbart innhold. Men vi har kommet til at det viktigste vi kan fokusere på fysisk aktivitet og riktig kosthold for de unge, og generelt arbeid for forståelsen av mestringsfølelsens betydning for folks helse, enten de nå store eller små. Men så har vi fått etablert en tenkning og en holdning som har bidratt til økt oppmerksomhet og økt trykk på saker og på problemstillinger hvor de her ambisjonene enten utfordres eller muliggjøres. Og bare det representerer en fremgang I arbeidet. Så har vi også tatt initiativ overfor andre regionale statsetater som har oppgaver som kan ha betydning for folkehelsa. Og ut av det her så det kommet en felles erklæring, god helse, vårt felles ansvar. Og der lister vi opp en rekke punkter som relevante for oss som regionale statsetater å ha bevissthet om, og bevissthet om sammenhengen mellom det vi holder på med og folkehelse I bredt. Og det mer enn 20 statsetater som har gått sammen om denne erklæringen. Og igjen, økende bevissthet, tenking I tide, internalisering av holdninger, det det som det viktigste med det her. Grønt flagg, grønt barneby et tiltak som dere vil få anledning til å stifte bekjennskap med I løpet av de her dagene, og vi sterkt involvert I disse, og, I den, og igjen så holdningsskapende aktivitet sentralt. Vi heldige I det her fylket.
gode FoU-miljø, dyktige politikere og fagfolk I mange kommuner, stort engasjement og økende bevissthet blant mange aktører, korte avstander, korte veier til handling og samhandling når ting blir lagt til rette. Vi burde ha alle muligheter til å bli Norges sunneste og reneste. Så jeg har ikke snakket om utfordringer knyttet til sosial status, fattigdom, utdanningsnivå og geografi. Vi har selvsagt alle de her også hos oss. Og det ulikt fordelt geografisk. Det som kanskje særlig interessant hvordan folkehelsenivåene utvikler seg I utkantkommunene våre. Inaktivitet og ensomhet var de to største utfordringene for mennesker I en stor arealmessig stor kommune, men med under 1000 innbyggere. Så samme medisin kan åpenbart ikke ordineres overalt, og det gjør jo det her arbeidet ekstra interessant. Helse sitter I hodet, sies det. Det sikkert rett. Det vel derfor vi så syke I Norge. Mange uføre, høyt sykefravær, mye suttring og klaging, verdensrekord I legebesøk og bruk alternative behandlingstilbud. Angsten ligger jo tjukt utenpå oss. Hvorfor I all verden det slik? Så godt som vi har det, så godt som det etter hvert jobbes med folkehelsearbeidet. Her noen motkrefter. Det lett å peke på media og alle de historiene som vi blir presentert for der, men det vel noen flere også. Og jeg tenker at identifisering og nedkjemping av noen av de her motkreftene muligens en undervurdert oppgave, både sentralt og regionalt I folkehelsearbeidet vårt. Kanskje det ikke mulig heller, men kanskje burde nettopp det her fenomenet gis et lite avsnitt I Trondheims erklæringa, for jeg vil tro at det ikke bare I Norge at det en slik utfordring. Folkehelsearbeidet vil alltid være fullt av utfordringer. Jeg tror veldig ofte at forenkling og konsentrering av innsats gir bedre resultater enn man satser på å løse alle problemer på en gang. Selv har jeg en veldig enkel devise. Vær fysisk aktiv og spis mer sjømat. Da får du bedre helse. Lykke til med resten av konferansen.